Har du fått med deg at Future Living også betyr flotte boområder? I Arcanova tror vi på smarte og grønne hjem, men også på vakre og anvendelige uteområder. Tenk deg å bo i en fredfull park, omkranset av flotte planter, trær, fugler og vann. Slik kan du faktisk bo i verksbyen, en plass full av liv og grønne soner. Gå en tur rundt dammen og stopp for en pause på den koselige brygga. Nyt kvelden på en av de mange vakre møteplassene, eller ta på deg treningstøyet og ta turen til Cross Fitness-parken. Sykle en runde i terrengsykkelløypa, eller møt noen venner for å spille fotball. Barna og barnebarna de vil elske dette stedet, med store, gøyale og utfordrende lekeplasser med utrolige lekeapparater. Er du selv stresset etter en lang dag på jobb? Slapp av med lydene fra naturen og observer fuglelivet fra et eget utsiktstårn. Dette kan bli ditt nye hjem.